Jeg vet at dette er litt uvanlig, for at vi pleier ikke å begynne vloggen midt på natta, men klokka er nå 1:30. Jeg har sittet siden klokka 10:45, tror jeg, og redigert vloggen. For det første så ble vloggen kjempelang i dag, det er jo morsomt. Men vi redigerer den jo i PowerDirector, og PowerDirector brukte en og en halv time på å produsere vloggen. Og så må jeg kjøre den gjennom Moviemaker, sånn at fila kan bli litt mindre, sånn at det ikke tar så lang tid å laste den opp. Det er en hel prosess, men uansett, PowerDirector pleier ikke å bruke så lang tid, men en og en halv time brukte den på å produsere, fordi han var så lang. Og nå holder jeg på å sovne her jeg står. Og jeg måtte bare få det ut, for jeg var litt redd for at jeg skal glemme å snakke om det i morgen. Men, hallo! Er det mulig? Så nå driver den og laster opp. Det kommer til å ta 3 timer. Noe som igjen er ganske lenge med det nettet vi har nå. Men siden han er såpass lang, så ble det litt... Det ble litt mye jobb i dag. Eller i natt, eller hva jeg skal kalle det. Men nå skal jeg gå og legge meg, for nå er jeg så trøtt. Trøtt, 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 trøtt. God morgen, alle sammen. Klokka er snart 9:30. Jeg har rart lys. Der. Ja, klokka er snart 9:30. Jeg skal hjem. Jeg har vært hos kjæresten i natt. Han kom hjem fra København i går. Så da sov jeg hos han. Hva skal jeg nå? Jo, nå skal jeg hjem til Pia sånn at vi får åpnet kalenderne. Og så skal jeg sjekke om det har kommet flere ting i posten. For som dere vet, så venter vi jo på litt julegaver som enda ikke har kommet fram. Så vi får se om det har kommet i dag. Jeg har også, mister også stemmen tydeligvis. Jeg har også en julegave i bilen som jeg må få pakket inn til kjæresten, som jeg var og hentet på posten i går. Så nå venter jeg bare på én ting til i posten. Til han da. Jeg venter fortsatt på flere ting til andre. Men til han så mangler jeg bare én pakke som kommer i posten, og så må jeg kjøpe det siste, da blir det mørkt igjen, det siste i dag. Håper jeg. Herregud så mørkt det var her. Men, ja. Så da... På med pingvinlua, og så hjem til Pia. Pia bestilte noe på Makeup Mecca her om dagen, som var på tilbud. Hun bestilte et sånt set med masse forskjellige sånne chubby lipstick. Jeg vet ikke om det er det de heter her. Skal vi se. Moisturizing Lip Balm Chubby Stick heter det. Det er i hvert fall masse forskjellige farger, som vi skal lage en sånn sorts video på, kanskje First Impression og sånn. Hun kjøpte også 3 sånne paletter som jeg skal ta for meg. Med swatching og first impression og sånn i video, så det er bra. Jeg har også 2 pakker jeg må hente i dag. Det er en fra Busador, og så er det en fra Sverige som ikke har peiling på hva det er. For det står at verdien av det er 35 kroner. Så jeg skjønner ikke helt hva det her er. Men, vi skal i hvert fall få hente det. Jeg har også fått en pakke fra eBay som jeg skal åpne. Men jeg tenkte jeg må åpne først, for at jeg får ikke til å åpne med en hånd. Ok, så det her er en kitchen gadget som vi ble anbefalt av en av dere å kjøpe etter den siste kitchen gadget videoen vår. Så da legger vi det her. Det kom også med en sånn enkel tegnestift som jeg ikke er helt sikker på hva skal brukes til, men ja, ja. Men i hvert fall, da skal den legges bort. Her, for her ligger Kitchen Gadgets, tingene vi skal teste ut i neste video. Det kommer jo ikke da før i januar, men vi har det her i hvert fall. Kalendertid! Whoop, whoop! And we're scraping. Ikke noen penger i dag. Men vi fikk en nisse til. Noe som bare tar oss nærmere til teorien som Maria hadde om at vi kommer til å få 11 nisser. Hvor i alle dager gjorde jeg 5? Jeg visste at jeg hadde den i sted. Her, den ligger rett på den. Så da, etter tips fra en av dere på Snapchat, så krysser vi da ut de figurene vi får, for da holder vi lettere styr på ting. Så er det tid for sjokolade.
Uff da. Det var mitt forsøk på dansk. Ikke hør på det. Jeg kan åpne min sjokoladekalender sammen. En alv! Hvilken dato var det i dag? 7. Mm-hmm. Emilia Eduardo. Jeg tar den sånn på. Okay. Snu den rundt da, så jeg får litt vei. Nå er det tid for de spennende tingene. Den som får 15. Ja, det er hele her, ja. Jeg trodde bare var den lille rundingen. Se på den store luka da! Ja. Kniv. Be careful, kids. Oh my god! Det er verdens minste pinsett! Kult! Hva skal man med den? Det er sikkert sånn øyenbrynsgreier, tror du ikke da? Å, jeg klarer ikke å gjøre det selv, men kjekt å ha i lommeboka, for eksempel, hvis vi plutselig trenger pinsett. Cool, cool! Cool, cool! Turn around. Og så er det min tur til å åpne det vi kjøpte i går! Juleskum! Ikke vær brun, ikke vær brun, ikke vær brun. Yay! Den var ikke brun! Vi har litt dårlig tid, det er derfor vi rusher litt. Snur rundt. Ja, men jeg kan jo bare røs. Ja, det kan. Beauty has never looked so good, får jeg bare se om her. Oi, oi, oi! Og det er en sånn har jeg ikke. Og en sånn til å spisse... Ja, alt med. Kjekt. Det har jeg ikke. Hvor kult er ikke det da? Pluss at det er sånn lokk på den, det likte jeg. Ja. Hei igjen, folkens. Klokka er nå 1:30, og jeg har vært out and about. Etter at jeg hadde kjørt Pia på jobb, så dro jeg ut og lette etter søppeldunk til badet til kjæresten. Det fant jeg. Pluss et par andre små ting. Blant annet jeg kjøpte to av de løperne der, sånn at han har en i stua og en bort på spisestuebordet eller på kjøkkenet, så da har jeg fått gjort det i hvert fall. Nå skal jeg faktisk sitte og redigere, fordi Pia redigerte ikke hovedvideoen til i dag, altså Vlogmas dag 7. Vlogmas dag 7 redigerte hun ikke i går, fordi at vi ble sent ferdig hos Karen med å lage kransekaker, og pluss at det var veldig, altså hun var veldig trøtt, så det skjønner jeg. Så nå skal jeg bare fort med å redigere den, og så skal jeg få laste den opp her hos Petter, for at her, internettet her går mye fortere, så det er jo fint. Så da kan jeg gjøre det her. Jeg skal også prøve å se om jeg får redigert de andre videoene vi filmet i går. Det er noen jeg ikke får redigert, for vi er ikke helt ferdige med dem. Men jeg skal få redigert det jeg kan i hvert fall. Så er det ferdig gjort. I kveld så kommer mamma og Pia på middag her hos Petter når de er ferdige på jobb. Pia skal få flesk og duppe. Så jeg skulle innom butikken i sted. Og så skulle jeg på Kiwi, fordi Kiwi har jo sånn... De har sånn bleieavtale, men de har også sånn avtale for bind. Noe som er veldig kjekt. Og siden Tante Rød, som jeg kaller henne, er på besøk, så trengte jeg mer bind. Så da kjøper jeg det alltid på Kiwi, fordi at de har den der avtalen. For da tror jeg det er hver tredje pakke eller noe sånt, det som er gratis. Og så... Hva skulle jeg si? Jo, og så hadde jeg skrevet liste over hva jeg skulle handle. Jeg skulle ha melk, og da bind. Og så går jeg inn på butikken, og kommer ut med poteter og bind. Og glemmer melka. Fordi at det var snakk om at jeg skulle kjøpe poteter i går, men så skulle faren til Petter ordne det i stedet. Men jeg har da kjøpt poteter, så nå har vi masse poteter, men vi har ingen melk. Så Petter måtte stoppe innom butikken på veien for jobb. Så jeg vet ikke hvor huet mitt er for det, men ja, da har vi poteter nok i mange, mange dager.
Jeg skulle til å begynne å redigere, men så så jeg det at Helle har lagt ut ny Vlogmas-video, så da måtte man jo se på den først. Der var vi på Stakkefest forrige uke. Hei, Helle! Da jeg nesten ferdig med å redigere dagens video. Det en julegavetips-video, som faktisk ble mye lengre enn det jeg trodde han kom til å bli. Han hittil på 12.02, men jeg ikke ferdig med redigeringen da, så jeg vil regne med at han kommer på kanskje rundt 10-11 minutter. Men jeg synes det ganske greit. Veldig fint uttrykk vi har her forresten. Dagens video laster opp. Snart ferdig, 2 minutter igjen. Det gikk ganske fort med å redigere den faktisk, så det var bra. Og nå, jeg liker det bildet av meg, Pia. Nå skal jeg redigere videoen som skal ut den dagen dere ser den vloggen her, nemlig på torsdag. Vi fikk aldri avsluttet vloggen fra i går, så jeg gjør det nå. Vi var jo hos Petter og spiste middag. Han serverte oss en magisk aften med flesk og duppe, og så endte vi opp med å se på Guardians of the Galaxy etterpå. Pia avsluttet aldri vloggen når hun kom hjem fordi at hun fikk skikkelig migrene. Og da skal man bare gå rett og legge seg, da er det ikke noe sånn der, å nei, jeg må redigere vloggen. Så derfor så avslutter jeg nå. Sier tusen takk for at dere så på. Håper dere hadde en fin dag, og så ses vi. Ha det!